Jeg må virkelig gi dere en tilbakemelding. For når dere har hatt om de siste ukene og månedenes konflikt i Israel, hvor palestinerne har gjort en hel masse vold og drap og angrep, så har dere tidligere med de fantastiske ekspertene der inne skyldt på den ekstreme høyre regjeringen der nede, med Netanyahu i spissen og nybyggerne. Det grunnen som dere har forklart det norske folket, at palestinerne som hater Israel, og det virker som at dere også hater Israel på måten dere fremstiller hele saken på, men denne gangen i kveld så gjorde dere ikke det, og det skal dere ha en stor takk for. For det jo litt av en vinkling hvis Anders Behring Breivik skulle ha blitt unnskyldt, slik dere unnskylder palestinerne, med at, jeg må bare puste, for dette tok jo helt luven fra meg. Hvis dere skulle da unnskylde Anders Behring Breivik for regjeringens politikk, og at noen hadde tatt seg til rette fordi de hadde fått lov til å bygge og bo et eller annet sted, så gikk altså en Breivik rundt og skjøt løs. Det hadde jo i så fall vært riktig å anklage regjering og de bebyggerne. Men denne gangen så gjorde dere ikke det. Gjelder et innslag du har sett på noen av TV-sendingen, eller på nett, eller hva gjelder dette? Dette gjelder, som jeg begynte med, så gjelder dette altså deres dekning, NRKs nyhetsdekning, av situasjonen i Israel, når palestinerne gjør opprør. Det var ikke noe bestemt innslag du har sett i dag. Ja, det jo så, nei, det over 30 år at dere har holdt på sånn. Jeg har ikke et antall hvor mange ganger dere har fremstilt Israel som syndebukken, og ikke de palestinerne som da lever for å dø som martyrer i den. Det jo så mye dere ikke sier i den sammenhengen. Men denne gangen så var det altså noen jihadister som det ble omtalt. Og denne gangen var ikke disse sedvanlige rapportene som var der nede, det var en helt annen. Og det jo da så preget av en oppfatning om Israel. Så denne gangen så skal dere ha takk for at dere var objektive, så at folk kunne danne sin egen mening. Ja, takk for at vi var objektive denne gangen. Ja. Det må jeg virkelig gi dere honnør for. Dette klarte dere bra, til tross for at alt det som jeg har hørt fra NRK om det, var jo nede der i 2014-krigen. Bare for å nevne bare ett eksempel, jeg skal ikke bruke mer av tiden din. Og det var, da gikk rakettalarmen, da var det jo den krigen mellom Israel og Gaza, hvor rakettene fra Gaza hadde startet hele krigen, hvor Israel endelig tar til motaksjon, og så fremstiller dere dette som at Israel går inn og skyter sivile palestinere. Dere nevner ikke Hamas med et ord, dere nevner ikke disse her Hamas-soldatene med et ord, dere nevner ikke at disse våpnene hadde blitt forskanset i moskéer, sykehus og skoler. Det nevner dere ikke det helt tatt. Dere nevner heller ikke at Israel sendte da nødhjelp til Gaza, slusa gjennom Ashdod og videre sydover til Gaza. Jeg var jo i den sydligste byen som sendte klær til Gaza, og Israel sendte altså provisoriske sykehus til Gaza. Dette nevner dere overhovedet ikke. Så når jeg var hjem fra, når jeg skulle tilbake fra Ashdod til Jerusalem, så var det en rakettalarm som ble utløst. Vi måtte ut av bussen og søke ly i en bygning. Jeg skal bare si meg ferdig med det. Ja, men nå må vi avslutte, for nå tror jeg du har
spore langt av. Nei, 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 dette det vanlige. For du snakket om noe som skjedde i 2014. Ja, men dette jo track record. Og da nevnte ikke på nyhetssendinga, den nyhetstimen som jeg hørte på via internett, hørte ikke Hamas med et ord. Det jo det track record for å, det jo argumentet mitt, at nå klarte dere faktisk å gi en objektiv, bra fremstilling. Så takk for det. Det setter jeg veldig pris på. Ja, ja. Ha det godt. Ha det godt. Ja, det var altså... Det var, du mente jeg hadde sporet. Jeg synes jo ikke det, fordi dette følte jo med... Dette følte jo med historikken. Så det klart at det blir mange ord og sånne ting, men jeg synes det jeg synes det bra at de endelig fikk summa seg til å si noe sant, objektivt om situasjonen i Israel. Ok, det var den tilbakemeldingen jeg ville gi NRK.